Kjære landsmøte. Kjære landsmøte, kjære sentralstyre og alle fra partiet som nå er samlet på Lillehammer. Byen som ga oss utrolig mye glede i 1994. OL på Lillehammer, det var ikke noe pampefest. Det var en folkefest. Det var en fest som hele Norge, ja faktisk stor del av verden, hadde glede av. Det inspirerte tusener på tusener av norske barn og unge til å begynne med langrenn, skiskytting, hopp og alpint. Det var en energiinnsprøyting for frivilligheten i hele landet. Det ga glede, det ga samhold, fellesskap, det ga sjøltillit. Faktisk så mye at det bidro til at vi sto imot det enorme presset om å melde oss inn i EU få måneder etterpå. Landsmøte. Sentrumdommen ber oss nå om på ny å si ja til en folkefest i Norge. Men med to viktige premisser. Det skal være et OL basert på gjenbruk av anlegg vi allerede har. Og det skal være et OL for hele landet. Vi kan ha alpint i bakkene i Narvik. Vi kan ha ski og skiskytting i Granåsen i Trondheim. Vi kan ha skøyter i Vikingskipet. Topp i Holmenkollen. Ja, OL-finalen i hockey kan spilles i Stavanger. Jeg håper, og jeg tror mange av oss håper, at også i fremtiden skal bli arrangert OL. Spørsmålet er hvem som skal ta på seg ansvaret for å gjøre det. Ved å stemme for OL i Norge, så stemmer vi for at det arrangeres OL basert på våre premisser. Basert på folkestyre, frivillighet, dugnad og felles glede. Kjære landsmøte, i morgen så har hver og en delegat mulighet til å påvirke dette. Jeg håper at flest mulig delegater stemmer for forslaget om OL i Norge, stemmer for en folkefest som vi alle kan glede oss til.